Ok, back to game. Nå skal vi se. Ja, her det er... Vel, det er nok det. Det er nok sånn at det er, skal bli en kirkegård. Men det er ingen grave der ennå. Jeg vet ikke ordentlig hvordan man lager graver. Kanskje jeg skal bare grave et digert hull og si at det har aldri dødd noen her, sånn at foreløpig så er det ingen graver. Men jeg trenger sand. Det er et lite kapell her, det der borte. Den merkelige steinbygningen med det gigantiske taket. Der skal det komme noen farger, videoer og ting. Og for å få til det, så må jeg gå og grave noe sand. Og da, ja, først så skal vi gå ned og kikke på at jeg har foretatt litt innredning her nede i denne soldatbrakka. Da skal vi gå inn soldatbrakkeveien her på det ville egentlig være fint om jeg gikk på veien som jeg selv har lagt. Her er det greit, her er det blitt gulvet, og det er blitt trapp, og det er ikke helt ferdig. Her er det blitt et bord hvor de kan da sitte med sine soldatting, strikketøy for eksempel, iPad og så videre og sånt. Og her kan de sove med en liten blomst ved siden av, sånn at det ikke er plass til mobiltelefonen på nattbordet, for det bare forstyrrer de på nettene. Og soldater må være veldig, veldig våkne om morgenen, og alt det gjelder. Det var det. Men poenget var at jeg må gå og gå og grave noe sand, for jeg må lage noe... Jeg må lage noe glass. Jeg har ikke nok glass. Jeg skal ha noe rødt glass, og jeg skal ha noe... Jeg bare sier at ikke det er noe glass. Nei, det er paints, det er glass paints, men det går ikke an å farge de. En må farge hele blokker. Og jeg har orange, men jeg har ikke noe annet. Og jeg har ingen spade. Nei. Spade må jeg ha. Og så er det sånn, ja, den spaden teller ikke. Det er en spade som allerede er tvangspensjonert. Det er bare det at den ser ikke sånn ut. Skal vi se. Jeg går og går og graver noe sand, og så kan dere være på pause så lenge, for dette gidder dere ikke se på. Ja, pausen er over. Jeg fant noe glass. Jeg trodde nemlig at jeg hadde vært og gravd noe glass. Men jeg trodde også at jeg hadde vært så smart jeg hadde lagt de i ovnene her, hvor jeg trenger de, men det hadde jeg ikke. Skal vi se. Vi må ha noe rose red. Rose red and orange dye, men det trenger ikke noe mer orange glass. Skal vi se. Jeg tror det skal være bare, jeg skal ikke ha noe blått. Nei, ikke ha noe blått. Nei, nei. Ok, skal vi se. Med dom og mye og sånn, skal vi se. Hvordan var det med farget glass her da? Var det for eksempel sånn? Nei. Var det sånn? Please, la det være sånn. Sånn var det. Helt nøyaktig sånn var det. Og hvis jeg skal ha glass panes, så må jeg gjøre sånn. Da har jeg 16 stykk. Og så må jeg gjøre sånn. Og så har jeg 16 av de også. Og så kan vi gå ned og legge glass i det kapellet. Det stygge lille kapellet med det forferdelige taket. Og det, der er en mening med alt. Ja. Hvor høyt opp skal det gå? Det skal ikke gå så høyt opp. Vent litt.
Jeg må tenke meg om. Jeg må tenke meg alvorlig om nå. Jo. Dette kapellet som er til begravelser, det er så stygt, fordi det er sånn som folk og hestemarker har bygd på dugnad. For de har ikke råd til noe mer storartet, fordi at de har brukt opp alle sine penger på dyrehus. Men de hadde nok til litt farget glass, og så... Ja, den storartet, så ble det kveld, og who cares? Skal vi se. Sånn, og sånn, og sånn. Yeah, yeah, yeah. Nedre, øvre, mellomste. Sånn. Da har... Da har kapellet fått vinduer. Det har fremdeles et forferdelig stykke tak, men det har vinduer. Og sånne dugnadshus som folk lager rundt forbi i små bygder og i større bygder og i borettslag og i fotballklubber og all slags sånt. Grilllaget for eksempel, og kjerkevaktlauget. Altså, alle sånne har sånn dugnadshus, og de er stygge som bare juling, fordi at de må jo lages på ettermiddagen av folk som har kommet der for å slite seg ut og spise pølser og brød, som er halvkalle. Og det var det ikke plass til mer. Men da må vi ta med oss disse faklene, og så får vi ta den opp der. Nå har vi mye i den kisten. Det kan vi trygt si, og så kan vi putte tilbake igjen blomstene der, og den der, og den der. Å, du verden, nå har vi mye fint. Hvordan var det, ble det natt, ja? Å, jeg sov ikke. Skal vi se om det har spånet noen greier nå, da? På kirkegården, jeg vet ikke hvordan man lager graver, egentlig. Jeg må gjøre et forsøk på det, da, så får jeg... finne ut etterpå om egentlig jeg ikke vil ha graver på denne kjerkegården. Skal vi se. Har du spånet noen? Ja, over there. Her er det altså et sted som der ikke er lys nok. Skal vi se. Her borte en plass. Ser dere en skygge? Det er en skygge. Sånn. Skygge, skygge, skygge. Åh, bygge skygge. Skygge, skygge, skygge. Du er på andre siden av gjæret. Der kan det bare være så mye skygge du vil. Liten skygge. Ja. Nei. Nå går det bra. Da går vi og sover. Da kan vi gå og sove, og så må jeg fortelle etterpå hva vi har tenkt å gjøre for noe. For det har jeg sånn noenlunde bestemt meg for, og forhåpentligvis ingen her inne, og det er det ikke. Og her er det aldri noen, og i dag er den 11. så jeg må sove på høyre siden. 11 kan ikke deles på 2, bortsett for at det blir 5,5, men 5,5 er ikke et tall. 5,5 er en lettvinthet, det er for å... unngå at man sier at 11 ikke er et tall. Så finner man på en lett løsning. Inni den, ja, det var graver, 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 skal vi se. For at, ja, jeg vet at det ikke er gulv inne i kapellet, og det, sånn kan det bare være bittelitt til, fordi at alle dugnadsfolker har andre ting å gjøre. De har
Jo, skal vi se, hva skal man ha som gravstein? Vi kan ikke ha ull. Gravstein av ull hadde jo vært forferdelig. Stone. Stone is good for you. And then, og så, nei, ikke andesite, gravel, har vi gravel? Gravel! Gravel, yes. Den hiver vi. Altså, stone og gravel. Nei, der kom den tilbake, gitt. Ja, det var jo overraskende. Stone, skal vi se, men, eller stone bricks. Vi skal virkelig se. Stonen er der. Den skal vi prøve, skal vi hive den igjen, så kommer den tilbake. Der kommer den tilbake. Ippera. Sånn, skal vi se. Nå skal vi se. Det er ikke lov å hoppe over her. Det er derfor det er rapport, men det får bare være. Så skal vi finne den første grav. Den må ha en gravstein, og den gravsteinen kan for eksempel være sånn. Ja, og så tar vi og finner fram spaden. Og spaden tar vi og grave et hål i jorda med, sånn som det. Så tar vi gravel ned i hålet. Sånn. Så oppå der skal vi sette en potteplante eller noe, eller så skal vi sette noe ved siden her. Og så på der skal vi sette en plakat, og da blir det en grav. Men jeg vet ikke riktig. Det skal vi, jo, nå skal vi, det skal vi. Vi skal sette opp en plakat. Vi skal lage den første graven. Vi må ha det må vi ha. Det er en blomsterpotte. Det må vi ha. Gå tilbake du. Sånn. Og du hører til der. Takk. Blomsterpotter må det være blomster i, og jeg trenger bare to. Sånn, og så går vekk du. Nei, det var feil. Det var feil. Sånn. Men må, de er det jo ikke plass til. Jo, det er plass til den. Den var det plass til, og den var det plass til, og den er det ikke. Den var det plass til. Kan vi se. Yes. Hva skal det være oppå der? Der skulle det ha vært ei due. Det skal det ikke være. Det skal ikke være noe due oppå der. Men, man skal aldri hoppe over her, for det er derfor det er port. Sånn. Så setter vi en... Så spørsmålet. Skal man ha en sånn og en sånn og en sånn, eller skal man ha en potteplante oppå der? Da skal vi først se på det. Hvordan ser det ut? Det ser teit ut. Ok. Sånn. Blomst og potter. Da setter vi potter der, og potter der, og blomst der, og blomst der. Så må vi ha en, og aldri hoppe over her. Skal vi se. Så skal vi ha en sånn plakat, et skilt. Skilt, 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 skilt. Jeg vet ikke hva en høy med skilt. Det var det skiltet som jeg trengte. Blomsten legger vi tilbake. Sånn. Så må vi sette en plakat på gravsteinen, for det er da det blir en gravstein. Aldri hopp over her, for dette er nemlig en dekorasjon, og det er der portene. Ok? Sånn. Her hviler, ikke her. Her. Her hviler den ukjente, nei, jo, zombie. Simbi! Nice! Zombie, ja. Yeah. Og så her er det noen små, her skal vi ha noen små kors, men det har vi ikke, vi må ta noen små kryss, sånn.
Sånn. Her vil den ukjente Sobby. Så da er det ikke noen, da har vi i hvert fall ikke gravlagt noen som bor her. Da. Det er ikke så trist når en zombie dør. Ja, jeg vet det ikke er, jeg vet det ikke gulvet inne her, men det kommer det. For det som jeg aldri hopper over her, for det som jeg nå hadde tenkt var, disse veiene synes jeg er veldig fine. Det er veldig bra veier. Det er noe av det stiligste som Mojang har funnet på etter at de fant opp diamantrustningen. Skal vi se. Men her var det ikke lett å ha. Vi må ha en vei. Vi må ha en vei som går et sted. Sånn, så, ikke sånn vei som bare er inne på hestemarken, men en ordentlig vei som går et sted som det går an å ri på. Det er bare det at det er så fryktelig ulent terreng her. Det er så vanvittig ulent terreng. Og så er det sånn at, og det er det jeg vet, at her er det, når den går, kommer i enden her, så kommer vi inn i en gigantisk diger skog bare. Vi kommer til en svart skog av nesten uante dimensjoner, hvis jeg ikke husker feil. Og det går an å gå i det uendelige, og det er bare skog og skog, og hvem i all verdens rike vil legge en vei igjennom den digre skogen? Skal vi se. Det kan nok tenkes at jeg vil, oh my, og kanskje dere trykket skiftet, det går an å se ned. Nei, men det går ikke an å se ned her. Nei, men det er ikke, jeg vil ha en plass med. Nei, jeg vil ha en mineshaft. Jeg vil finne en mineshaft. Denne var nifs, og den var nifs. Jeg kan ikke ha vei her. Det går an å legge veien rett over den. Det kan være en sinnssykt spennende vei med bru og kan noen forklare meg hva det er med det treet? Jeg har ikke lagt det. Her er treet som ikke begynner hos det. Ja, men her gikk det altså an å komme videre på et vis. Nedover her. Men nå skal vi gå bitt litt til bare for å se om det går. Det er noen plass som denne veien da kommer til å gå til. Og ja, det er sånn ja, for de vokser ut på de andre trærne, selvfølgelig er det sånn. Det så ut som det var enden av treet liksom. Det var det ikke. Det var bare et liten klump ut på treet. Og hvis vi drar ned her, så er der også en hula, og den veien kan på en måte gå et sted. Ok, vi skal lage en vei, men nå skal ikke jeg bruke hele alle episodene til å lage denne veien da. Men litt innimellom så lager jeg vei. Jeg går ut ifra at det ikke generer noen. Og det er på en måte så er det litt feigt å ikke gå ned her bare for at ikke det er en synlig mannskjeft. Men det er nok dessverre sånn at hvis det hadde vært en mineshaft der nede, så hadde den vært synlig. Men det er ikke alltid at det er mineshaft. Det var litt av ravinen til. Det var smal, det var så vidt den ser han. Den er lagt for at folk skal dette rett ned igjen. Skal vi se, men vi må ha en vei igjennom her. Og for at vi skal ha en vei, så må vi fikse litt på landskapet. Og badada, badadei, og nå kommer jeg ikke til å finne veien tilbake igjen. Men det er bare tull. For jeg har nemlig med meg kompass. Og kompasset sier at jeg skal gå den veien. På tross at den veien virker mye lengre enn den jeg kom, så skal jeg gå den veien. Ja. Ellers ser det ut som jeg er i ferd med å foreta en slags definitiv personlig rekord. Jeg tror aldri jeg har klart å vase meg vekk på så kort avstand med kompass. Skal vi se.
var det her borte jeg kom. Det var sannsynligvis her borte jeg kom. Kompasset viser den veien, da var det her borte jeg kom. Det går greit, det går greit. Og neste gang som jeg kommer denne veien, så har vi jo bygd en vei. Det betyr at vi da ikke vil kunne gå oss vekk. Vi kan bare gå veien tilbake igjen. Her. Se, det ser slett ikke dårlig ut for øyeblikket. Der er det et tårn, der er Roadhouse. Her er det et lite vann som ligger i veien for der hvor veien skulle gå. Ligger veien for veien, skal vi se, så vi må vel muligens... Nei, vet du hva? Det får gå her, den veien får gå her, sant? Og så må man... Vi kan ikke ha alt for høye sånne stigninger på denne veien. Ja vel. Nei, men så flott da. Nei, men så fint, sånn. Og så kommer der en masse med natt. Og her har vi ikke gjerder, her kommer det virkelig mobs hvis ikke jeg sover i en forferdelig fart. Og jeg tror ikke den forferdelige farten engang kommer til å hjelpe, skal vi se. Vi ser om det er monsters nearby. No! Ikke monsters nearby. Sånn. Ok. Sånn, her må vi ha ei bru som kommer på land. Det skjønner dere også, det er ingen monsters her. Den må vi grave vekk, og den må vi legge på, og så må vi grave vekk. Men vi har, den veien må være tre i bredden, ellers er det ikke noe vei, da er det en sti. Ok? Så vi må ta og legge et skikkelig mottak her. Forløpig så går ikke an å gjøre noe med de nye greiene der. Men nå skal jeg vise om tredje hvordan det blir. Her er det dessverre en del nye ting som ikke går an. Og så må man ha enten slabs eller trapper her. Og der var jeg uheldig med veien min, gitt. Den er langt ut på der. Ok, vi gjør noe med vannet. Vi herjer med vannet. Vi herjer med vannet, vi herjer med vannet. Det kommer jo ikke. Det kommer ikke miljøfolk til like at vi herjer med vannet, men vi har ikke noe valg. Her kommer veien opp sånn, og så... Og forløpig så går det sent med den. Men dere skal jo slippe å se på alt dette her, sant? Dette her, her er veien. Som Hans E. King sa, her er veien. Og nedi der er det vann. Det får vi gjøre noe eventuelt med siden. Og så kommer veien opp der, og sånn. Gjør han ikke det da? Jo. Her kommer veien. Ja, ikke der da. Der kommer ikke veien. Sant? Nei. Her kommer veien. Oh, yeah. Og det er vel, det går fortere enn å legge jernbane. Det vil jeg bare ha sagt. Og vi trenger ikke å grave frem noe gull for å få til å lage en vei. Men vi må ha lamp posts. Vi må ha lamper langs med veien. Og så må veien da svinge. Og det har vi ikke helt tenkt ut. Systemet forrenner, men jeg holder på med det som dere ser. Dette var en sving på veien. Her går det an å komme ridende på sin hest. Og så går veien bortover her. Sånn. Her kommer veien bortover sånn. Og så snur han igjen. Og hvordan var det jeg gjorde da? Det var sånn. Sånn og... Sånn. Det er en sving. Se. Så her kommer det en vei. Enda mer, og den skal inn i skauen, og det kommer jo til å bli en... veldig utfordring, for det betyr at der må jeg grave.
Nei, jeg må hogge vekk en brunten trær. Da kommer det gå en slags sånn brandgata gjennom skogen der, som man ville kunne se fra satellitter. Sånn er det. Ok, da har vi startet så vidt på veien. Og så har vi lagt... Så har vi lagt trær. Nei, ikke trær, hva er det nå jeg sier? Vi har lagt farget glass i kapellet. Vi har 24 klei, og da har den episoden vært lang nok for i dag, tenker jeg. Da skal vi bare konstatere at der ligger der en vei. Så skal vi ta og kikke litt grann på den kirkegården igjen, for å konstatere at den fremdeles er der og aldri hopper over her. Her er han, kirkegården vår. Sånn, der er han, sannelig min hatt. Den har ikke gulv, men han har til gjengjeld så har han farget vinduer. Nå skal vi gå ut den ordentlige veien i respekt for kirkegården og den ukjente Sobby som ligger der. Så er det takk for denne gang, og så blir det spennende både hva slags hus som jeg skal småbygge på her på Hestemarka, og hvordan vi skal få fram denne veien på den andre siden gjennom skogen og hvor vi kommer hen, og om vi blir nødt til å gå ned i denne ravinen faktisk og se om det finnes en mineshaft der. Ha det bra så lenge!